Halla, Forsnory her, og i dag spiller vi litt Survival Games på The Hive. Jeg møtte tydeligvis PK-hjul i lobbyen her. Hvor er han? Kanskje jeg ser den stand... Nei, der er han. Der. Ok. Jeg går for Iron Chesten. Der, her da. Sånn, da bare stikker vi sånn. Så hopper vi sånn. Ja, han tar den ruta der jo, men jeg gjør ikke det når det går det til, for jeg faller ned. Så ja, han kan sikkert bare ta hjulen, så er det så... Ja, hvis dere ikke vet om han her, så er det bare å sjekke ut han. Han lager ganske gode introer. Oh, feil. Ja. Håper jeg kan få noe av han da, siden han tar nok Iron Sword nå. Hvis ikke han feiler noe sykt. Kan jeg få noe? Håper en av oss vinner i hvert fall. Om han vinner, så rekorder jeg fortsatt der, eller legger det ut, så... Ja. Han er en hyggelig fyr, da. Ja. Sorry, nå står han stille for meg her. Jeg burde... Oi, er det han? Jeg trodde det var en annen enn jeg. Jeg følger etter han, ja. Da er jeg liksom teammaten hans. Ok, nei, tror jeg. Ok. Hvor mange subs har... Subs har du nå? Han er vel oppi der en stand. Jeg kan ikke... Jeg klarer ikke den parkouren. Stikker til Stranda. Stranda. Oh. Pass på. Faen, hvis den tøffer nå. Nei, men jeg går bort til den. Det er Stefans. Det er ikke for å være frekk. Det er ikke for å være slem, altså. Bare at støffet bare ligger der, så... Kan jeg bare ta det. Dropp. Sånn. Bare spise litt. What? Åh, idiot. Ja. Da bare stikker vi videre. Og jeg recorder det midt på natta. Så hvis jeg er sliten ut, så er det på grunn av det. Tror du nok han kommer til å vinne? Siden jeg suger jo jeske. Kan jeg vise dere records her mine? 12 vinn, 7500 points. Yeah. Alt for dårlig stats.
så ja. Ja, ja. Det var litt nice stuff. Ja, jeg tror jeg kanskje snakker litt langt unna mikken. Hvis jeg gjorde det, så beklager jeg for det. Men om jeg vinner en runde der, så kommer jeg uansett til å uploade det. Nei. Siden jeg blir stresset, så trykker jeg i stedet for dobbelt V, så trykker jeg Q, og da dropper jeg sverdet. Det gjorde jeg en gang jeg droppet Iron Sword mitt, så jeg var døde. Yes, nice, nice. Og sorry hvis jeg blir så stille nå, jeg skal prøve å snakke mer, men det er liksom når du er trøtt og sånn, så kommer det ikke på noe i nøtta di. Så ja, ok, her er det noen. Og hvor er PK-hjul? Hvor er PK-hjul? Hvor er den? Nei, han bor litt her. Åh, shit. Nei, PK-hjul. Kom igjen. Du skal dø. Yeah, GG. Jeg må redde han. I have to save him. You save him. Yes. Yes. Ok, ok. Sånn. Oi, feil. Ja, da har vi Iron Sword. Nå stikker jeg bort den chesten her. Eller ikke chesten, men han droppet item sikkert. Oi, sånn ja. Nei, jeg fikk ikke noe bedre. Se her. Det er noe loot her jeg kan ta. Sånn, da bare sorterer jeg litt her. Så vi har en kake. Kake i hvert fall. Så, sånn. Sånn. Kom igjen, du skal dø.
You're son of a bitch. Er det bare oss? Ok. Nei. Vet ikke. Du bestemmer. Det er litt feil der, men ja, får det bare være. Der var det chainlinken. Sånn. Da er det fair. Ok, ok. That is good. That is good. Okay, okay. Let's see. Oi, han... Jeg trodde han hadde så mange wins, ja. Jeg har sikkert akkurat ny account der nå. Åh, dette tar så lang tid! Neida. Jeg har 8 arrows. Hva fikk jeg? Oi. Ok. Nå skal jeg bare droppe litt items jeg hadde tenkt, ja. Ja, da bare stikker jeg på min plass. Nope. Ok. Vi begynner å få det litt travelt. Jeg er klar. 3, 2, 1, go! Må jeg legge det? Yay! Ja, det her var da... Vi er vant, ja. Nei. Skulle ikke vi ta iron? Åja. Jeg trodde... Ja, det var egentlig ikke meningen av det da. Jeg trodde det var... Du skulle bruke iron, ja. Ja, samme da. Ja, nei, bare tulla. Gjerne like videoen hvis du ville se mer Survival Games. Sorry for at det var litt sånn kjedelig... kjedelig... runde egentlig, men... Ja. Så da snakkes vi i neste video, folkens. Ha det bra!